Vi direkte inne fra Nord-Troms tingrett her i Tromsø, hvor tidligere fiskeriminister og fylkesmann Svein Ludvigsen i dag må møte tiltalt for å ha utnyttet sin stilling som fylkesmann blant annet, for å ha skaffet seg sex med unge asylsøkere. Det er altså et veldig stort presseoppbud her i Nord-Troms tingrett i dag. Det er medier fra hele landet, nasjonale medier og lokale medier som har møtt opp, og det er nok gått over 40 i antallet pressefolk her, så det er et massivt oppstyr her som kommer til å skje i dag. Dette er en veldig spesiell rettssak som skal pågå. Svein Ludvigsen, altså tidligere fiskeriminister for Høyre, han var fylkesmann her i Troms fylkeskommune i mange år, fra 2006 til 2014, og det er altså i denne perioden at politiet og påtalemyndigheten mener at han da har utnyttet sin stilling til å skaffe seg sex med unge asylsøkere som altså hadde tilhold her i Troms. Blant annet skal Ludvigsen da ha brukt sin stilling til å forlede guttene til at han kunne frata eller skaffe dem statsborgerskap, at han kunne skaffe dem bolig, og så videre, og ha brukt dette til å lede guttene til sex. Og det er jo spesielt fordi overgrepene beskrives å ha skjedd på flere steder her i Tromsø, i Oslo, og både hjemme hos Ludvigsen, på hytta hans, og altså at det skal ha pågått over flere år. Han nekter straffskyld for alle anklagene som er stilt mot ham, men det er jo altså knyttet stor spenning til hva han vil forklare her i retten i løpet av denne uka. Han skal jo ikke forklare seg før på torsdag, men altså i dag så vil vi få aktors innledningsforedrag, og vi vil få forsvarers kommentarer til det. Vi står og venter nå på statsadvokat Tor Børge Nordmo her i Tromsø, som står ved siden av oss her nå og blir intervjuet av noen andre. Vi skal høre litt med han hva som kan ventes av hans innledningsforedrag i dag. Det har jo vært mye skriverier på forhånd om hva slags, hvor spesiell denne saken er da, nettopp på grunn av Svein Ludvigsens høye stilling gjennom mange år som maktperson, både i Norge og da i Nord-Norge spesielt. Så er det sånn at vi nå har fått en timeplan for denne rettssaken, og den viser altså at det er kalt inn nærmest 40 vitner, det vil si både aktoratets vitner, som er over 20 i tallet, og så har også Svein Ludvigsen kalt inn egne karaktervitner, da, som vi snakket til hans fordel. Vi har snakket med hans advokat Kai Våg også i forkant av denne rettssaken. Han sier jo det at Svein Ludvigsen vil nekte for alle anklager i denne overgrepssaken, og sier videre at han vil gi en full forklaring og svare på alle spørsmål han blir stilt av retten her i Nord-Troms. Det er altså slik nå at det er knyttet veldig spenning til hvordan vi forklarer seg om disse angivelige enkeltovergrepene da, som skal ha skjedd, som disse tre unge mennene har forklart seg om. Disse tre unge mennene er jo nå, to av dem er i midten av 20-årene, en annen i midten av 30-årene, men disse overgrepene skal da ha skjedd noen år tilbake, fra 2011 til 2014 da. Da Svein Ludvigsen ga seg som fylkesmann. Jeg tror vi hvert øyeblikk skal få inn statsadvokat Tor Børge Nordmo her. Og som man kan se rundt her, da, så er det jo et veldig, veldig presseoppbud. Både journalister og kommentatorer og fotografer, og rettssalen ligger rett borte her, og der også er det fullsappet på pressebenkene allerede, så det kommer til å bli en stor offentlig interesse her. Da skal vi se om vi får statsadvokat Tor Børge Nordmo inn her. Ja, da er det altså for... Det vi altså venter på her er jo at denne rettssaken mot tidligere fylkesmann og fiskeriminister Svein Ludvigsen skal starte her i Nord-Troms tingrett i Tromsø. Den har altså satt av 11 dager til denne saken, hvor han da er anklaget for å ha utnyttet sin stilling for å skaffe sex med unge asylsøkere. Det er altså snakk om tre fornærmede her som har avgitt sin forklaring, og to av dem skal inn og vitne her i retten i løpet av i morgendagen.
så det denne tredje og siste fornærmede som omtales som lettere psykisk utviklingshemmet og kommer ikke til å avgi forklaring i retten, men har gitt et såkalt dommeravhør, eller rettslig avhør da, som vil bli spilt av her inne i rettssalen. Svein Ludvigsen skal altså inn her i dag, hvor det blir aktors innledningsforedrag og forsvarers kommentar til det. Han skal først avgi sin forklaring på torsdag etter at de fornærmede har forklart seg, som er en vanlig prosedyre da, i saker med bistandsadvokater. Så det er jo det mange er veldig spent på, hvordan faktisk Svein Ludvigsen vil forklare disse enkelthendelsene som er beskrevet i tiltalen, som både går på analt og oral samleie med disse unge guttene som også hevder at Ludvigsen utnyttet sin stilling som fylkesmann og forledet dem til sex. Og nå er det så slik at vi venter på statsadvokat Tor Børge Nordmo her i Tromsø. Han er altså den som fører saken mot Svein Ludvigsen og har utferdiget den tiltalen da, som går på totalt 4 paragrafer i straffeloven. Og det er så slik at det Svein Ludvigsen er tiltalt for har en strafferamme på 12 års fengsel. Da skal vi høre med statsadvokat Tor Børge Nordmo. Hvordan vil du karakterisere denne saken mot Svein Ludvigsen? Ja, det er jo en tiltale som gjelder en kjent offentlig person, så det gjør det jo spesielt. Hva er det som venter inne i rettssalen her i dag? Først vil jo tiltalen bli lest, og på han vil bli spurt om han erkjenner straff, skyld, og så vil jeg holde mitt innledningsforedrag, hvor jeg forsøker å gå gjennom hva som blir bevist hjemme for retten, og de bevisene som vil bli ført. Og etter det så vil den første fornærmede forklare seg. Og så vil det jo, så vil de to andre fornærmede forklare seg, så tiltalte, og så vil det komme vitneførsel, og deretter vil man lese opp en del dokumentasjon i saken. Og så vil det jo være to sakkyndige som forklarer seg også til slutt, og en del behandlere for de fornærmede. Det er beskrevet et ganske omfattende bevismateriale her. Hva kan du si om det? Jeg vil jo egentlig komme nærmere inn på bevisførsel når jeg gjennomgår det for retten, men det er jo en del legeopplysninger og tekniske bevis og bilder og noe beslag og hyttebok og noen notater og sånt. Hvordan kan du på en måte beskrive hva denne tiltalen går ut på? Bevistemaet for retten vil jo være, har det vært seksuell omgang, og hvorfor har det i så fall vært? Om det er årsakssammenheng mellom stillinger eller tillitsposisjoner han har hatt og den omgangen. Kan du på nåværende tidspunkt si noe om hva han selv har forklart om dette? Nei, det kommer jeg litt inn på innledningsvis. Hva er det? Vil dere beskrive noen slags modus her i denne rettssaken? Altså, å begynne å... jeg tror jeg venter med dette senere og ikke også gå inn på sånn vurdering av bevis og sånt nå. Men det er jo et veldig, se her, det er et stort presseoppbud her i dag, det er mye interesse. Hvordan påvirker det denne sakens gang sånn sett? Ja, man håper jo at de fornærmede og de vitnene som er og sånt likevel klarer å avgi gode forklaringer for retten, og så har det jo også i syv mot aktørene at man klarer å holde fokus på saken og ikke på pressen. Tusen takk skal du ha, statsadvokat Tor Børge Nordmo. Det var altså statsadvokat Tor Børge Nordmo som i dag skal holde sitt innledningsforedrag og lese opp tiltalen mot tidligere fiskeriminister og fylkesmann Svein Ludvigsen. Det er altså et kvarter igjen til han må til retten blir satt her i sal 8 i Nord-Troms tingrett i Tromsø, og han må altså møte opp her i dag. Han skal svare på om han erkjenner straffskyld eller ikke, og vil da altså få lese opp disse anklagene fra statsadvokaten. Det skal vi følge tett på dagbladet.no, så følg oss videre for de siste nyhetene i denne overgrepssaken mot Svein Ludvigsen.